Ja, president. Det er ikke noe flammende innlegg. Det er egentlig bare en kort stemmeforklaring til FRP's forslag nummer 88. Nå er det sånn at Kunnskapsdepartementet og høyere utdanning- og forskningsminister Henrik Asheim jobber med en stortingsmelding om styring av statlige universiteter og høyskoler. Og den vil selvfølgelig også omhandle finansiering av sektoren. I den forbindelse så vil det være helt naturlig at vi også ser på en gjennomgang av finansieringskategoriene i høyere og utdanning, sånn at Høyre vil derfor støtte dette forslaget når det kommer opp til votering senere i dag.